I tripping? Shh. Hallo sammen, og velkommen til en ny video. Jeg er veldig hese da, jeg vet ikke hvorfor. I dag så fikk jeg en pakke fra eBay. Ja, jeg har kjøpt den selv. What is going on, do you see? I don't care. Og det carbonated bubble clay mask. I don't know how to pronounce it, but... Jeg har sett det her veldig mye på YouTube, spesielt sånne der amerikanske YouTuberer. Sånne utenlandske YouTuberer da driver jo topp på det her, og det her er rett og slett en maske som skal boble på ansiktet ditt. Det skal liksom boble, og så når du har boblet, så skal man liksom... trykke det inn da. Jeg vet ikke hvordan det går, men... Ja, så da tenkte jeg prøve. Men de jeg har sett, de har vært... Altså... De har vært blå. Men den her er liksom clay, er ikke clay... gjørme. Ja, så det her er altså gjørmemaske, eller liksom svart maske da. Så det som følger med er... boksen, den ser bare sånn her ut. Kjempesøt. Og så følger det med en sånn... hva skal jeg kalle det? Spade. Og det lukter freaking good. Jeg må åpne den da. Og sånn ser den ut. Jeg håper at dette funker, fordi dette er ikke den som jeg har hørt mye om. Dette er en annen. Så vi bare begynner å påføre maska, egentlig. Jeg vet ikke hva den maska her gjør mot huden, men... I don't care, I just put it in my face. Veldig behagelig å ta på med denne spadegreia. Leker sandkasse i ansiktet, da. Hvis denne ikke bobler, hvis dette er en fake versjon, så blir jeg sur, altså. Men det her er ikke liksom samme... Jeg tror det er samme merke, det er liksom samme grisen da. Så den skal liksom begynne å boble etter hvert. Veldig kald og avkjølende og deilig å ta på huden. Ja, nå glemte jeg liksom teste på handa mi først da, men jeg hårte denne driten da, men sånn. Hva er det verste som kan skje? Jeg ligger på sykehuset. Det står liksom ikke noen sånn instrukser på engelsk her, så... Det er ikke så lett å skjønne... som står. Så greia er da at den liksom skal bli svære bobler over hele ansiktet, at hele masken skal bli sånn svære boblete da. Altså jeg kan sikkert prøve den originale eller den der vanlige. Om kanskje den funker litt bedre, fordi jeg vet ikke. Den her lukter veldig sope. Jeg kjenner jo at nå som jeg tar det av jeg tok i sted, så er det sånn, du vet når du har badeskum i badekar, ikke sant? Og så og så ødelegger det, og så lager det sånn boblelyt som knaser. Nå så vet jeg jo ikke hvor lenge jeg skal vente da, med denne maska her. Du kan prøve å se om det står et eller annet her. Det står ikke en dritt, men... alt står på kinesisk. Ok, jeg ser det skjer noe. Det er sånn det bobler opp i panna mi. Jeg vet ikke om dere ser det nå, men... Ok, det begynner å boble. Jeg hører boblelyd. Ok, vi bare sitter her og følger med. Snapper litt med dere samtidig. Til dere som hele tiden spør om hva jeg redigerer med og sånne ting, det står i infoboksen, og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg må si... Ok, det renner, det bobler, det kiler. Ja, jeg vet liksom ikke hvor mange ganger jeg må si det da. Jeg vet ikke om dere ser så mye, men jeg ser hvertfall bare opp i panna at det skjer ting her. Jeg tror bare jeg kommer tilbake igjen når liksom maska er på sitt fulle bubble-ting. Så, we talks. Nå har det skjedd litt saker og ting. Jeg hentet en klut til etterpå. Så man kan jo se at ansiktet mitt er... litt mer boblete. Å, det klør så sykt nedi her. Her, fordi det liksom... det bobler sånn, det klør så sykt. Jeg gleder meg til å liksom... Det klør. Ok, vi skjønner det. Jeg tror vi skal vente litt grann til, for det er ikke alt som har boblet seg helt opp, men... Ah, det ser ut som... cringe-en. Og liksom, jeg tror det er når du smører den, så skal det bare bli en helt vanlig maske. Men man kan liksom bygge den opp og gjøre det. Å fy, det klør. Skal jeg liksom sitte og vente mye mer? Jeg tror ikke den blir så mye større. Jeg tror vi bare nå begynner å liksom dytte den inn. Den lyden da. Man skal liksom bare dytte den inn. Åh. Åh, det er en sykt deilig følelse for å ta på masse bobler. Det er liksom sånn... Hva heter det sånn? Bobleplast.
Nå så er det bare en vanlig maske. Og så begynner den sikkert å boble igjen da, men... Ja. Da tenker jeg at jeg tar av den her maska, så den skal jo ikke sitte på noe mer nå, tror jeg. Det verste med å ta ansiktsmasker er jo å få det vekk etterpå. For å være ærlig, så er det fargen her, den minner meg litt om sånn... Litt bæsj. Så jeg bare går og vasker av det her, så kommer jeg tilbake. Så nå har jeg tatt på fuktighetskrem. Altså, jeg vet ikke helt hva den gjorde, men huden ble veldig myk. Den ble litt stiv, hvertfall før du har tatt på fuktighetskrem. Da ble den faktisk veldig stiv. Jeg likte den, jeg synes det var veldig gøy. Det negative med den maska her, denne, det var at det klødde så ekstremt i kila sånn i ansiktet, men kanskje noen liker det, men jeg blir helt sånn der, jeg må klø. Så hvis du også vil kjøpe den her, så linker jeg den i infoboksen, samt den andre. Jeg kan få prøvd den andre, den blå, hvis dere har lyst til det. Hvis dere har lyst til at jeg skal prøve den andre blå, den er liksom, den blir enda større i ansiktet liksom. Så bare lik denne videoen. Vi håper dere likte denne videoen, og så ses vi i min neste video. Ha det! Ha det!